Noe av det mest interessante med tidlig moderne tid er definitivt den vitenskapelige revolusjonen, så her kommer en kjapp gjennomgang av hva dette er for noe. Frem til 1500-tallet så var ikke vitenskap primært eksperimentelt. I Europa så var det basert på gresk-romerske tekster. Det vi ser et bilde av her er et universitet i Europa i høymiddelalderen, der foreleseren faktisk leste rett fra en bok som var skrevet av en greker eller romer fra antikken, og man trodde absolutt på alt som ble sagt der, selv om det kanskje var feil, fordi greier at de gresk-romerske forfatterne, tenkerne, vitenskapsmenn i anførselstegn, de drev ikke nødvendigvis med eksperimentell vitenskap. De prøvde bare å tenke seg til det som kanskje var riktig, uten å helt undersøke om det var slik. Og noen eksempler her er Galen, som var en romersk forfatter, Claudius Galenus, skrev en bok om biologi som ble undervist i europeiske universiteter. Han tok veldig mye feil, men det fant man jo ikke ut om, fordi det eneste man gjorde var å lese fra hans bok og anta at han hadde rett. Samme gjelder Ptolemaios, som var en gresk-romersk astronom, og selvfølgelig en som trodde på det geosentriske verdensbildet at jorda er i midten av solsystemet, planetene, og sola beveger seg rundt oss. Så disse ble altså undervist i ved europeiske universiteter. For øvrig bare nevne det at i tidlig middelalder så hadde man ikke universiteter, man hadde ikke vitenskap, man hadde ikke noe som helst da, og de gresk-romerske bøkene, tekstene, de var egentlig forsvunnet fra europeisk tenkning, og de kom tilbake igjen via araberne, faktisk i kalifatet og andre deler av det arabiske riket som hadde bevart dem, og så kom de inn i Europa derfra etter korstogene gjerne. Disse tekstene kjente man altså til lenge før renessansen i høymiddelalderen, men altså renessansen i seg selv hjalp ikke nødvendigvis på forståelsen av naturvitenskap. De humanistiske tenkerne i renessansen, de var mer opptatt av politikk og samfunnsliv enn naturvitenskap. Betyr ikke at renessansen var uviktig, men det er mer sånn at klimaet for tenkning kanskje endret seg, ikke at renessansehumanister selv var syntes at naturvitenskap var populært. Men så, i 1543, så har vi Nicolaus Copernicus, en polakk, som publiserte sin bok om det hellige verdensbildet. Han mente at Ptolemaios hadde tatt feil, at solen er i midten og jorda går rundt solen. Samme år faktisk, så var det en som het Andreas Vesalius fra dagens Belgia antageligvis, som ga ut sin bok om anatomi, der han, på samme måte som Copernicus, gikk mot Ptolemaios, så gikk Vesalius hardt mot Galen og påpekte ting som var feil i Galens biologibok, selv om den hadde blitt undervist i universitetene lenge. Man bare antok at det var riktig, men nå ble det altså et nytt fokus på vitenskap, på biologi, takket være Copernicus på astronomiens felt, Vesalius på anatomi og biologi. Så, dette her er fra den vitenskapelige revolusjonen på 1600-tallet, der Francis Bacon, en engelskmann, er en stor vitenskapsfilosof. Han er ikke noe kjent for noen vitenskapelige fremskritt selv, men han var en filosof, og han skrev om hvor viktig det var at vitenskap var basert på observasjon og eksperiment, og derfor altså eksperimentell vitenskap som noe annet enn vitenskap der man bare tenker ut svaret. Han skrev altså bøker The Advancement of Learning og Novum Organum, det nye organet, eller instrumentet, fra 1620 der. Empirisme for øvrig, i overskriften her, empirisme betyr forskning basert på bevis eller fakta eller ting som man undersøker og ikke bare tenker seg om.
Galileo Galilei blir jo en av de store, store vitenskapsmennene. Han den første astronomen som brukte et teleskop. Han utviklet et teleskop som man kunne se stjernene med. Teleskopet ble oppfunnet like før, ikke av ham, men av en annen. Men da var det var ikke oppfunnet som noe man skulle studere astronomi med, det var bare en veldig god kikkert. Men Galileo Galilei, han brukte det, og så oppdaget han Jupiters måner, det noe han veldig kjent for, i 1610. Og han også støttet det heliosentriske verdensbildet til Copernicus. Johannes Kepler en annen astronom, og han den som første i historien til å beregne nøyaktig hvordan planetene beveger seg, at de ikke beveger seg i perfekte sirkler, men at de beveger seg i ellipser, som veldig ikke perfekte altså. Og så da har man takket være Galileo Galilei og dette nye bildet der solen i midten, men også vi ser Jupiter har fire måner. Det ikke bare jorda som har en måne som går rundt seg heller. William Harvey en annen vitenskapsmann fra England, som den første til å forstå blodsirkulasjon og hva hjertet var til, at hjertet pumpet blod rundt om i kroppen, gikk på tvers av, også på tvers av andre gamle tanker, kanskje fra Galen og andre steder om hvordan kroppen fungerte. Og Robert Boyle den første moderne kjemikeren. Dette hans bok som gikk mot alkemi. Alkemi altså liksom den gamle kjemien som var liksom fokusert på nesten magi, at man skulle produsere gull ved å blande noen elementer og slike ting, men moderne kjemi kunne begynne etter Robert Boyle, som egentlig forsket mer på trykk og gasser og sånne ting. Robert Hooke og Antony van Leeuwenhoek, en engelskmann og en nederlender, de første mikrobiologene, de første som brukte mikroskop til å studere ting man ikke kan, altså dyr, levende vesener og bakterier til og med, som man ikke kan se med øynene. Antony van Leeuwenhoek, det første mennesket til å se hva et bakterie ser ut som. The Royal Society, lengre navn, of London for Improving Natural Knowledge, var en vitenskapelig klubb grunnlagt i 1660, altså midt i den vitenskapelige revolusjonens århundre, direkte inspirert av Francis Bacon, altså at alle de som var med her grunnla The Royal Society og var der, de så opp til Francis Bacons tanker om hvor viktig det med empirisme, vitenskapelig metode, at man starter kanskje med en hypotese, eller man ser på verden rundt seg, observasjon, og så skal man teste ut hypoteser med eksperimenter, ikke sant? Eksperimentell vitenskap. Så dette var en klubb for eksperimentelle vitenskapsfolk, i dette nye vitenskapelige klima, og som titlen, eller navnet på institusjonen avslører, The Royal Society, de var til og med støttet av monarkiet i England på den tiden. Mottoet deres, nullius in verba, på latinsk, på engelsk, take nobody's word for it, altså ikke stol på noen basert bare på hva de sier, undersøk, gjør eksperimenter, finn ut om dette stemmer, fremmet altså eksperimentell vitenskap. Isaac Newton, den aller største vitenskapsmannen fra den vitenskapelige revolusjonen fra 1600-tallet, han kjent for bevegelseslovene, grunnlaget for fysikk som et fag, og gravitasjonsloven jo det store tyngdekraftet, ikke sant, i hans bok, som heter, vi forkorter navnet til Principia, gitt ut i 1687, den mest verdifulle vitenskapsteksten i verdens historie, må vi si. Og Newton var også president, var medlem, og så ble president i The Royal Society i de siste årene av livet sitt. Og han for øvrig var en superstjerne i sin levetid. Han var en kjendis, og da han døde så fikk han en begravelse som var en konge verdt, faktisk. Så noen perspektiver helt til slutt. Viktig å få med seg at nye oppfinnelser laget av glassmakere, altså teleskop og mikroskop, kom til rett tid. De ble oppfunnet nesten samtidig, og så vekket interesse av disse nye vitenskapsmennene som kunne bruke de til å undersøke
og drive en ny form for vitenskap basert på observasjon og eksperiment, ikke sant? Etter renessansen og reformasjonen var det mer åpent enn før for eksperimentelle vitenskapsmenn å gjøre som de gjorde, altså å utfordre etablerte sannheter. Altså det gamle universitetsmiljøet med fokus på de gresk-romerske forfatterne, tenkerne og såkalte vitenskapsmenn som hadde gjerne tok mer feil enn de hadde rett, men likevel ble undervist i og forelest i som om de hadde rett i alt de sa, men med renessansen og reformasjonen, disse nye vitenskapsmennene, det altså et nytt klima for dem å kunne utfordre etablerte sannheter uten å få store problemer med det. Og den nye tiden var jo at man faktisk ønsket det, man skulle bruke eksperimentell vitenskap for å finne ut sannheten om ting. Og i vitenskap så står man på skuldrene til de som kom før, altså en vitenskapsmann som kan kanskje drive med noe helt nytt i sin tid, neste generasjon vil bygge videre på det. Så utviklingen ville bare fortsette, og altså det har den gjort. Likevel så må det påpekes at tidlig moderne tid også kjennetegnes av hekseforfølgelsenes overtro. Hekseprosessene, brenning av hekser, de kom på et nytt høydepunkt, hadde sitt klimaks egentlig på 1600-tallet, samme århundre som den vitenskapelige revolusjonen. Religionskrigene var jo da også, og fortsatt selvfølgelig en total mangel på demokratiske styreformer, menneskerettigheter, selvfølgelig slike ting. Ja, det var alt for denne gang. Tusen takk for at du fulgte med.